For å illustrere hvordan legender skaper historie, kan vi jo ta vår oppfatning av Olav den Hellige og slaget ved Stiklestad, som de fleste nordmenn deler. Denne kongen som kristnet Norge, og som falt for ussel forræderhånd i slaget ved Stiklestad. Det går an å skrive den legenden på en helt annen måte. Nemlig at en kar som samtiden kalte for Olav Digre, altså på moderne norsk ble det Olav Feiten, han drev på å torturere folk til å bli kristne, og i 1028 ble han så upopulær at han ble jaget fra landet. Og så reiste han bort til Gardarike i det som i dag er Russland, og rekrutterte en leiehær for å erobre det landet tilbake som han hadde blitt utvist fra. Og i Trøndelag møtte han en tappa norsk heimevernshær, ledet av Tore Hund og Karl Amundsson, som tok liv av denne forræderen som hadde rekruttert russiske leiesoldater for å erobre Norge. Altså, du kan fremstille den samme historiske begivenheten i stikk motsatt lys, hvis man vil. Og sånn blir på mange måter også nasjonalfølelsen til, nemlig det at man ikke stiller spørsmål ved de store legendene.